Ska vi be. Kära far i himmelen, tack för det att du själv kom, att du själv tog vår sak på dig, att du själv ordnat upp, att du gav dig själv. Tack för detta, att det finnes ett namn till frälse, att det finnes en kilde emot all synd och urenhet. Det finnes ett sted hvor vi kan få komme och bli tatt emot hos dig. Så lägger vi denna stund vidare också framför dig, att du må vara nära och hjälpa, virke och uträtta som du vill. Amen. Ja, denna kilden som vi ska få komma till, som vi ska få dricka av, som heter Jesus, det levande vann. Jag lyst att ta fram en ting till ved dette, med denna kilden och det som vi får i Jesus, som vi finner i Rombrevet kapitel 5 och vers 1. Det är något helt grundläggande för oss detta. Då vi nu är rättfärdiggjort av tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Alltså det att komma till Jesus, det att få ta emot han, dricka, spise av han som är livets, det levande vann och det livets bröd. Det för alltså till att vi blir rättfärdiggjort för Gud. Rättfärdiggjort. Och vi får fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Och det betyder alltså att det finnes verkligen ett sted och det finnes en Gud hvor vi får komme och vara godtatt och vara accepterat och vara mottatt. Ett sted hvor det inte är så att vi skulle varit annerledes och bedre. Att det är något som skulle varit förändrat i livet vårt så att det kunde bli bra nog. Men det att vi är rättfärdiggjort för Gud i Jesus, det betyder att allt är perfekt. Allt är sån som han vill att det ska vara. Han är förnöjd. Tänk att få vara ett sted hvor du ikke møter noe av dette her, at du skulle vært annerledes. Du skulle ikke vært sånn som du er. Du må bli annerledes bedre. Du må forandre deg. Du når ikke opp til kravene, målene, idealene. For sånn er denne verden for så utrolig mange mennesker. Du er ikke bra nok. Men sånn er det ikke hos Gud. För den som får ta emot Jesus, kommer till han och får dricka av han. Ja, att vi ska få dricka han. Han är det levande vann, han själv. Och det är alltså när vi mottar han att vi får detta, att vi blir rättfärdiggjort för Gud. Jag tror det är detta som är något av det stora dilemma för människan idag. Att de är drevet av en besettende trang till att rättfärdiggöra sig själv. Alltså det att jag må bevisa, eller jag må i vart fall kunna göra det så att andra tror att jag är ett människa som är värt att acceptera, som är god nok, bra nok, som är värdefull, betydningsfull, en som de andra kan se på som viktig och så vidare. Och så blir det ett väldigt jag efter detta här, att jag ska nå upp till detta, att jag kan liksom rättfärdiggöra mig själv, alltså min existens. Jag må liksom klara och visa och bevisa att jag har rätt till att vara och att jag förtjänar de andres accept
eller at de godtar meg, at de glad I meg, at de bryr seg om meg, at de synes jeg en person som viktig, og som de ønsker å være sammen med, at jeg betyr noe. Men så det hele tiden altså, det noe jeg må finne hos meg selv. Det noe jeg må klare. Det noe jeg må prestere. Det noe jeg må bevise selv, hvor annerledes det hos Gud, I Jesus. Jeg skal ikke behøve bevise noe som helst. Jeg skal få lov til å være den jeg og så jeg fullkommen, perfekt. Det ikke noe som ikke godt nok. Det står at I Jesus så har Gud fremstilt oss for seg selv, hellige, ulastelige og ustraffelige, for sine øyne. Det det som svaret på alle menneskers lengsel og alle menneskers jag etter dette å bli godtatt. Og når vi begynner å legge merke til hvor mange slags utslag dette får I livet vårt, så begynner vi å forstå hvor, liksom hvor gjennomført og hvor gjennomsyret vi av denne tankegangen at vi må rettferdiggjøre oss. Jeg har vel nevnt en gang før her, men det var en predikant som jeg hørte tok fram litt av dette her, og han brukte mobiltelefon som et eksempel. Hvordan mobiltelefonen har blitt et sånt middel for oss til å bevise at vi viktige, at vi betyr noe, at vi hele tiden må sørge for å ha kontakt med mennesker rundt oss, sånn at de hele tiden vet at vi til, vet hva vi holder på med. Vi må sende dem et bilde av oss, sånn at de ser hva vi, vår situasjon, ikke sant? Det så masse sånne ting. Eller at vi hele tiden må vise at vi opptatt. Jeg en viktig person. Jeg har noe å drive med, ikke sant? Jeg må sjekke telefon, se om jeg har fått noen meldinger, se om det noen som har spurt etter meg, se om ikke det noen som trenger meg. Jeg må sjekke kalenderen I telefonen min, og så det jo forferdelig hvis det en dag som det ikke skjer noen ting, ikke sant? For da jeg kanskje ikke så viktig. Det liksom noe av dette her som driver oss hele tiden. Jeg må bevise at jeg noe verdt. Jeg viktig. Når du får lov til å komme til Jesus, og får lov til å hvile I dette, at jeg rettferdiggjort I han, så kan du også slippe alt dette. Da trenger jeg ikke å bevise noe som helst. Jeg kan få være akkurat den jeg og være verdifull, nettopp fordi jeg bare meg, uten noe mer enn det. Fordi jeg har en far I himlen som elsker meg, som synes at jeg verdifull. Ja, vet du, han synes at du og jeg så verdifulle, at han var villig til å gi sin egen sønn til å dø, som et sonoffer I ditt og mitt sted, I de forferdeligste piner. Vi kan si at det var jo forferdelig at Jesus måtte lide sånn. Ja, men tenk det, så mye verdt du og jeg for Gud, vår far, at han ville heller det enn at du og jeg skulle være fortapt uten redning, men ikke bare det. Han ville det fordi at du og jeg skulle bli hans. Han ønsket å ha oss som sine. I samfunn med seg, som sine barn. Han ønsker å se oss I himlen, på den nye jord. I det fullkomne Guds rike. Og så gjorde han dette, at han ga sin sønn. Det taler om kjærlighet, og det taler om hvilken verdi vi har som menneske. Og når vi snakker om dette her, da det altså at vi får lov til å være ved denne kilden,
dette levende vannet. Og når du tror det og tar imot det, så drikker du av det, og så får du noe som fyller den dypeste lengsel og det dypeste behov som du har som menneske, som Gud har skapt i deg. Dette dype som roper etter Gud, det blir fylt. Men synden i oss, den gjør at dette her, det vender seg bort fra Gud, til andre kilder og til andre ting, hvor vi kan drikke, og så tror vi at det skal kunne stille denne tørsten, og så er det bare et stort bedrag som bare fører mennesket dypere og dypere inn i mørket, i ødeleggelse og i håpløshet. Men nå er det sånn at dette, denne lengselen etter Gud, som jo også, som jeg sa, det er en lengsel etter kjærlighet. Det er en lengsel etter omsorg, trygghet, verdi. Det å være, oppleve å være verdifull, bety noe. Alt dette her, det ligger jo i denne lengselen etter Gud. For Gud er sånn. Og det er dette som vi finner og får hos han. Men denne lengselen, den vil jo også, fordi den er så sterk i oss, så vil den også gjøre seg gjeldende i livet vårt utad, blant mennesker. Og det er særlig på to måter som jeg hadde lyst til å ta frem nå da. Det ene er mellom foreldre og barn. For det er jo sånn at det, når barn er små, og man bruker å si at det, særlig i den tiden fram til du er 5 år, så er det en veldig viktig tid for barnet. Fordi at det, da er det sånn at mor og far, de er i Guds sted. Og det er det ikke feil å si. Mor og far er i Guds sted. De er Gud for barna sine. Altså rett forstått. Men de er i Guds sted. De har en plass i barnets liv og i barnets bevissthet som nettopp er så stor og så sterk. Og da er det jo nettopp sånn at barnet søker, lengter etter denne kjærlighet, denne omsorg, og få møte hos mor og far at du betyr noe. Jeg er glad i deg. Du er verdifull. Jeg er glad for det at du er min, at du er mitt barn. Og mange sånne ting. Og dette her er så viktig for hvordan barnet vokser. For det er jo ikke bare kroppen som skal vokse hos et barn. Det er også sinnet. Det skal vokse også som menneske. Det skal utvikles som menneske. Og da er det så viktig denne siden her med at disse tingene også blir tilfredsstilt. At de får møte det og eie det i mor og far. Og når dette ikke er til stede, så vil det også sette dype spor i menneskesinnet, i barnets sinn. Og dette vil komme også senere i livet, ofte fram som sykdom i sinnet. Jeg skal komme litt tilbake til det. Men det er dette her med kontakten mellom et barn og foreldre. Jeg har lyst til å lese noe igjen her ifra Gordon Johnson, hvor han forteller litt om dette. Jeg synes det er veldig lærerikt og opplysende. Og dette handler jo om å forstå mennesker, forstå meg selv, og forstå dem som jeg møter, og kanskje forstå de menneskene som kommer til oss
og som har det vondt og vanskelig. For da det jo et spørsmål, hvorfor det sånn? Hva det som årsaken til dette? Og da kan dette også hjelpe oss til å forstå litt om hva som kan skje. Han sier det sånn her, når man sitter dag ut og dag inn og forsøker å finne fram til de psykiske sinnslidelsers årsaksforhold, det en smertefull erkjennelse å se hvilken betydning de første kontaktsytringer og de første leveårs oppbygning av kontakt mellom mennesker har. Og iblant synes man dette forklaring nok, til at enkelte mennesker har utrygghet, angst, følelsen av ikke å være noe verd, følelsen av å være utenfor menneskene. Hvor mange ganger har vi ikke hørt det fra en nervøs pasient? De første erindringsbilder jeg har når jeg lå om kvelden og ventet på at mor skulle komme og si godnatt. Jeg kan ennå kjenne den sugende lengselen etter at hun skulle gi meg et lite bevis på at jeg var noe verd. Jeg kan aldri huske at jeg har fått det minste kjærtegn. Jeg kan aldri huske fra barneåren annet enn at jeg hadde følelsen av at jeg var i veien. Jeg var sikkert uønsket. Jeg kan huske at jeg lå og tenkte om kvelden at jeg kan da ikke være fars og mors barn. Jeg må være en de har tatt til seg eller funnet. Altså det sånne ting som setter så dype spor i sinnet, helt fra barneårene, og som altså senere i livet nettopp kan gi seg utslag i store vanskeligheter. Vi kan kalle det for personlighetsforstyrrelser, vi kan kalle det for sinnslidelser, det kan føre til angst, depresjoner og mange sånne ting. Men det kommer fra dette. Mangel på kontakt, mangel på dette, å få oppleve at det noen som glad i meg, at jeg elsket. Og som jeg sa, så heter det at de fem første årene veldig viktige når det gjelder sinnets helse. Men det jo også sånn at ting som skjer senere i livet kan sette også dype spor. Og her det en annen side, og det dette her med når barna blir eldre, kommer i ungdomsalderen, så det naturlig at det skjer en frigjøring, eller at barnet får lov til å bli voksen. Ikke sant? Det jo noe som hører med til det å vokse og bli et voksent menneske, at du også kan bli selvstendig, og på en måte bli akseptert som et voksent menneske, bli akseptert som en som kan ta ansvar for eget liv, stå på egne bein. Det ikke naturlig at mor og far skal passe på når du begynner å bli voksen. Da det sånn at da må mor og far begynne å slippe taket. De må begynne å akseptere at nå det ikke vi som bestemmer lenger. Det også en veldig viktig ting, og her har jeg også lyst til å ta fram noe fra denne boka her, som går på akkurat dette her. Her det en mor som sier til sin datter som tenåring, «Så lenge du hjemme, vil jeg vite alt om deg. Du skal vær så god fortelle meg hvem du sammen med, og hva dere snakker om, og jeg vil ha rett til å bestemme når du skal være hjemme, og når du skal gjøre dette og hint. Da vil hun snart merke at det oppstår en avgrunn, og hun vil sitte og rope over en kløft til sitt barn, uten å få kontakt. Og så sier han igjen, i de nervøse sinnslidelser ser vi kanskje ingen alvorligere forstyrrelser enn disse som oppstår av eiementalitet.
Det vil si når mor vil eie sitt barn, når en far vil diktere over sin sønn, når to ektefeller vil bestemme over hverandre. Altså denne eiermentaliteten som faktisk er med på å skape sykdom i sinnet hos andre. Og kanskje den aller verste formen for denne eiermentaliteten, det er jo når foreldrene begynner å bruke vold, ikke fysisk vold, men psykisk vold mot barna sine for å beholde grepet, makten, bestemmelsen over dem. Og det kan bli så ille at barna de får aldri oppleve at de er fri, at nå er jeg voksen, nå kan jeg gjøre som jeg vil, jeg bestemmer selv. Hva skal jeg bli? Hvilken jobb skal jeg ha? Hvem skal jeg gifte meg med? Det er ikke mamma og pappa som bestemmer det. Det finnes eksempler på voksne som kommer hjem med en som de har funnet, som de ønsker å gifte seg med, men han er ikke bra nok for mamma og pappa. Og så blir det et rabalder og et styr ut av en annen verden. Og hvor mye ondt, og hvor mye skade, og hvor mye sinnslidelse det kan komme ut av sånt. Men alt dette her, det er jo noe som bryter med dette, som er målet for lengselen som vi har i oss. Hvorfor skapes det et opprør i oss mot en sånn overbeskyttelse, mot en sånn eiementalitet? Jo, fordi vi har en lengsel etter å bli akseptert som den vi er. Jeg er et voksent menneske. Jeg lengter etter å bli akseptert og godtatt som den jeg er. Og få lov til å stå på egne bein, og få lov til å ta ansvar for mitt eget liv. Det er jo dette som ligger til grunn. Og det er fordi dette her er sånn grunnleggende brudd på dette, at det også setter så dype spor i sinnet. Og når vi møter mennesker, så er det så viktig at vi forstår det. Hvis du møter en ungdom som er opprørt over mor og far, fordi at de tror de skal holde meg, holde grepet om meg, de skal bestemme over meg, hele livet mitt, så skal vi ikke si det at det du gjør, det er synd. Du skal hedre din far og din mor, og så skal du godta det. Det skal vi ikke si. Men da skal vi forstå at dette her, det har sin grunn i noe som faktisk er rett hos den som føler uretten. Vi skal kunne holde med dem og si, du har rett. Det du opplever, det er ikke rett. Og så skal vi ut fra det forsøke å hjelpe dem videre. Ikke sånn at de skal bli fiender av mor og far. Det er ikke det som er målet. På ingen måte. Vi skal hjelpe dem til å komme videre på en god måte videre i livet. Til å stå på egne bein, til å klare det. Sette grenser. Og bli trygge på seg selv. Trygge på at de kan gå livet på egen hånd. At de skal klare det. At de er verdifulle, sånn som de er. Og så kan vi også kanskje få hjelpe dem videre. Fordi at, som jeg sa i stad, målet, det er jo ikke bare at vi skal hjelpe mennesker til å få det bra med seg selv, og i livet her, det er også viktig. Vi skal ikke si det at som kristne så betyr det ingenting om vi har det bra, om vi har et godt liv, om vi er friske, om vi har det bra med oss selv. Jo, det betyr mye det, og det er godt når vi kan hjelpe mennesker også på den måten. Men så skal vi også prøve å hjelpe dem videre, inn til Jesus, inn til den hvilen som finnes hos han, inn til dette
och få äga den rättfärdighet och den rättfärdiggörelsen som finns i Jesus och som gör att allt kan komma på rätt plats i livet vårt. Så när jag snackar om detta här så skönner jag det. Det handlar om två sidor av det att vara människa. Och vi måste behandla bägge sidorna var för sig på en måte. Men samtidigt så upplever vi också att dessa tingene hänger samman. Det gör det. Men det handlar om att förstå varandra, förstå oss själva och förstå den situation som vi är i på en god måte. Detta här med längsel, det kan ju också ske längre ut i livet. Jag har lyst att ta med en ting till. Och det gäller i äktenskapet. Det där med kontakt i äktefällen emellan, det är också väldigt viktigt. Och det jag kunde uppleva att jag är värdefull, att jag är älsket, att jag betyder något, akkurat som den jag är. Inte så att jag ska måtte förtjäna det. Inte så att jag ska måtte prestera. Alltså, hvis kona mi är väldigt flink att laga mat, så är jag glad i, inte för att jag är glad i henne, men för att jag är glad i maten, då blir det ju helt fel, inte sant? Men det att vi kan få vara glad i varandra, akkurat sån som vi är. Och att det i detta samlivet kan få utveckla sig och ske en kontakt, en närhet, ett samhåll, en relation mellan människor, mellan två, som blir djupare, starkare och bättre. Gordon Johnson, han skriver här ett exempel som jag syns är väldigt, väldigt starkt och talande. Han säger det sån: eller kontaktförstyrrelsen och utanförfölelsen kan växa fram i ett äktenskap. Jag måste tänka på bondekon som satt på mitt kontor och ville söka råd. Hon berättade mig så att hon ska resa till Amerika. Jag blev meget förbauset. 15 år tidigare hade jag sett henne som en livlig ung pike, frisk och munter, och med ett smil som skapade kontakt med alla som kom i hennes väg. Så blev hon gift till en stor gar uppe i dalen. Och i min naviditet spurte jag: men kära dig, kan du orka och resa från gar och man till Amerika? Tänk på att du vill ha hela Atlanterhavet mellan dig och han. Då blev det länge stille på kontoret. Så kom det stilt: det är mycket längre mellan oss hemma på sovvälse. Det finns kanske inte någon utanförfölelse och ensamhet som är större än i äktesängen när kontakten är brutt. Ser du hur ting kan utveckla sig så galt mellan oss människor? Och hvordan det igen skapar denna utanförfölelsen. Hvordan det skader sinne. Hvordan det kan driva ett människa till att göra ting som det aldrig hade gjort. Och resa från man och barn till Amerika. Det hade hon aldrig gjort. Så kunde vi liksom se på det på den måten att vi bara kallar det för synd. Och så säger vi: du ska inte resa från man din, för det är synd. Men då förstår vi ju inte något av själva orsaken. Varför har det blivit sån? Det är sant att det inte är rätt
skulle jo ikke reise fra mannen sin. Men skal vi kunne hjelpe inn I en sånn situasjon, så det så viktig at vi ikke bare kommer med pekefingeren, men at vi I stand til å forstå hennes situasjon, det som har skjedd. Og så kan vi begynne å hjelpe gjennom at vi tar utgangspunkt I det som har hendt. Og jeg tror at også når det skjer sånne forferdelige ting I et ekteskap, at det blir utroskap, den ene går til en annen mann eller kvinne, så kan det også henge sammen med sånne ting som vi leste om her. Det fordi det har skjedd noe underveis som har ført til at den ene befinner seg I en ensomhet som så forferdelig. Den begynner å søke etter andre for å få kontakt. Det ikke rett. Det ikke det jeg sier. Men vi skal forstå det. At det en årsak. Og så hvis vi får muligheten, så kan vi begynne en samtale. Prøve å hjelpe ut fra dette. At vi kommer et menneske I møte. Og si, jeg forstår deg. Jeg forstår at du har det vondt. Og så vet vi det, at det, I alle situasjoner og for alle mennesker, så målet ikke nådd før de får lov til å komme hjem til far I fars huset og få leve der under de vilkår som gjelder I fars hus. Kommer ikke hjem og kommer ikke I mål. Vi kommer ikke fram til målet før det. Men for at vi skal komme dit, så må vi arbeide. Og da det viktig at vi får lov til å gjøre ting på en måte som åpner I stedet for å stenge. Det så lett å stenge et menneskesinn. Men kunsten, det å åpne, sånn at vi kan få lov til å komme inn, og så gi videre det som virkelig betyr noe, og som kan bli til hjelp. Ja, det var litt om det som har med den siden av det å være menneske. Lengselen, litt om hvordan dette virker I livet vårt. Viktig å regne med det. Viktig å være klar over det. Det viktig for deg selv. Det veldig viktig for meg å vite det. At jeg et sånt menneske som har en dyp lengsel. Og så vite hvordan kan jeg få leve med dette på en sånn måte at denne lengselen blir fylt på en god måte. For det sånn at når du lever med Gud, og få lov til å drikke av denne kilden, så vil det også føre til at du kan få leve et bedre og kanskje et godt forhold også til andre mennesker. Vi kan få et mer rett forhold til verden og til det forholdet vi lever under. Det handler litt om dette som jeg snakket om I går. Det ikke alltid at løsningen ligger I dette å få forandre omstendighetene. Forandringen til en god løsning, den ikke først og fremst at omstendighetene skal forandres. Det rundt, men at det skjer en forandring inni meg. Forandring innenfra, det løsning. Det en god løsning. Jeg skal få det godt med Gud, og jeg skal få det godt med meg selv I han. Ved å leve I dette livsfellesskapet med han. Og så kan det være med å forandre også mitt forhold om hvordan jeg opplever omstendighetene I livet. Så var det dette med, skal vi se,
Ja, vi kan holde på litt til. Ja. Mennesket som, at vi har evne til å tenke, ja, det vet vi jo. Evnen til å tenke. Nå er det sånn, som jeg sa, at også når det gjelder tankene våre, så gjør synden seg gjeldende. Det er ikke sånn at tankeverden, den er liksom en sånn tilstand utenfor syndefallet. Og det er ved feil tanker om Gud og om vår egen situasjon at de dypeste problemene begynner i livet vårt. Synden har infisert tankelivet vårt. Det er viktig å være klar over det, for vi sier jo gjerne «jeg tenker det», og når jeg tenker sånn, så er det rett. Det er ikke sikkert det, for det sitter en ond makt, det sitter en ondskapens fyrste i tankene våre, synden. Har infisert tankelivet. I Rombrevet 1, 21 og 22 så leser vi: «For enda de kjente Gud, æret og takket de ham ikke som Gud. I stedet ble de tomme i sine tanker, og deres uforstandige hjerter ble formørket. Mens de ga seg ut for å være vise, ble de dårer.» Her er en beskrivelse av hvordan synden gjør seg gjeldende i tankene. De ble tomme i sine tanker, uforstandige i sine tanker. De ga seg ut for å være vise, altså de tenkte om seg selv og sine tanker, at de er kloke og vise, og så ble de dårer. Sånn er synden i tankene. Ja, hva er synd egentlig? Synd, det er mer enn bevisste handlinger mot Gud. Altså med det så mener jeg, vi vet at det er synd å stjele. Er det sånn da, at hvis vi klarer å få en person til å slutte å stjele, så har vi løst problemet? Eller slutte å lyve? Eller slutte å slå? Slutte med å gjøre syndige handlinger? Har vi da løst problemet med synd? Nei, vi har jo ikke det. For synd, det er jo dette, at det finnes motiver og årsaker som ligger dypere. Og det er disse som vi må regne med om synden skal forstås rett. Det ubevisste må gjøres bevisst. Våre følelser og handlinger kommer fra eller styres av mer eller mindre ubevisste forestillinger og motiver i tankeverden. Altså det lever noe i vår tankeverden som på mange måter er ubevisst, og likevel er det det som styrer tankene våre. Noe som gjør at alt blir feil, at det blir feil, at det blir galt, at det blir ondt i tankene våre. Og det er viktig for oss akkurat det der med at det ubevisste, at det må bli bevisst. Og det er noe av det vi skal få være med på også når vi snakker med andre mennesker i sjelesorg eller i samtale. Vi som er bevisst noe av dette med synden og syndens virkning i oss. Vi skal få være med å gjøre andre mennesker bevisst også på det. På en måte føre samtalen ned på et dypere plan. Og det gjelder jo ikke minst når vi snakker med mennesker som har det vanskelig. Da begynner det gjerne med en sånn overfladisk historie, for å si det sånn da.
De forteller sin historie, de forteller sin opplevelse, de forteller hvordan de har det. Og så er det noe av det vi skal få være med på. Det er også å få denne samtalen ned på et dypere plan. At vi får koble det til ting som ligger dypere. Hvorfor tenker du sånn som du gjør? Hvorfor tror du det? Ikke sant? Hva kommer det av? De tror kanskje at det de tenker er selvfølgelig helt riktig. Det må være sånn. Så skal vi være med og hjelpe til at de får se, ja, men de tankene der, de var jo ikke rette. De kom fra et syndig hjerte. De kom fra egoisme, selvopptatthet, selviskhet. Det var der det kom. Det var derfor jeg tenkte sånn som jeg gjorde. På den måten kan vi være med og føre denne dette ubevisste fram til bevissthet. Og det er også en del av denne samtalen og formålet med den. Og det er sånn at tankelivet vårt er veldig viktig, og viktige, virkelige forandringer, det begynner derfor på tankenivå. Vi kan lese hva Paulus skriver i Kolosserbrevet 1:9. Han ber for disse troende vennene der i Korint. Derfor har vi heller ikke holdt opp med å be for dere, like fra den dagen vi fikk høre om det. Vi ber om at dere må fylles med kunnskap om Guds vilje i all åndelig visdom og forstand. Ser du hvordan han ber her om at de må få tanker fra Gud? Fylles med kunnskap om Guds vilje. Fordi at da kommer det noe nytt inn i våre tanker som kan erstatte de gamle tankene som var feil. Og han sier i 2. Korinterbrev 10, for våre våpen er ikke kjødelige, men de er mektige for Gud til å bryte ned festningsverker, i det vi river ned tankebygninger og enhver høyde som reiser seg mot kunnskapen om Gud, og tar enhver tanke til fange under lydigheten mot Kristus. Her er vi midt inne i en veldig kamp. Her sitter Paulus med et menneske foran seg i sjelesorg. Og så, hva er det han holder på med? Jo, det er en krig imot disse tankene som er feil. Disse tankene som reiser seg mot Gud. Det som er løgn, det som er bedrag, det som er falskt. Og så river han det ned, fordi at det skal være noe annet som skal komme i stedet, nemlig Guds tanker, sannhet. Det er en del av dette med en samtale, sjelesorg. Sjelesorgen, det er å gi Guds, av Guds ord, bruke det inn i menneskers liv, møte deres tanker med Guds tanker. Sannhet skaper overbevisning. Det gir nye tanker. Det gir nye tanker om Gud, om Jesus, om evangeliet, om meg selv, om min situasjon. Det skjer på tankenivå. Og det er altså noe, et arbeide som foregår nettopp med tanken, menneskers tanke. Det handler om ny forståelse av oss selv. Og vi kan godt kalle det for Bibelens psykologi. Det at vi får lære å kjenne oss selv sånn som Gud gjør. Og sånn som han har åpenbart for oss i Bibelen. Så oppdager vi feil tanker. Og vi kan oppdage feil tankemønster. Noe som har blitt til automatiske tanker hos oss. Disse automatiske tankene, de er veldig farlige, for vi stiller aldri spørsmål ved dem.
Hver gang de dukker opp, så får de lov til å slippe igjennom uten sensur, fordi vi er så vant til å tenke sånn. Og det er derfor det er så vanskelig å forandre måten vi tenker på. Fordi at det blir så veldig mye som er automatisk. Jeg har alltid tenkt sånn. Jeg har alltid ment det. Så må du ikke komme og si noe annet. Vi møter mennesker som er sånn, og vi syns kanskje det er ille. Men er vi sånn selv? Vi har nok mye av det samme, uten at vi merker det. Og derfor så er det så bra hvis det, vi kan oppleve det. At noen sier til oss, det der, det var vel ikke helt riktig. Er du sikker på at det er sånn? Er du sikker på at du tenker rett nå? Det kan vi være med på, og det kan andre være med på i forhold til oss. Og vi trenger det. Vi trenger å bli satt ned, sånn at vi kommer i en situasjon hvor vi trenger å lytte og lære, ta imot. Er det ikke derfor det er så vanskelig i relasjon med andre mennesker å kunne samtale om ting? Fordi vi er så forutinntatt at det med en gang en annen person begynner å fortelle oss noe som vi ikke er enige i, så begynner vi med en gang å planlegge hvordan vi skal svare for å forsvare oss selv. Ikke sant? Vi hører ikke etter en gang. Vi bare sitter og tenker på hva skal jeg si, sånn at jeg får forsvart mine meninger og mine tanker. Vi trenger også komme dit hvor vi kan sitte og lytte, høre, kanskje han har rett. Hva er det han sier egentlig? Stemmer ikke det? Kanskje jeg har feil? Det er sånn det er å sitte med Bibelen, med Guds ord. Er det ikke det? Når du setter deg med Bibelen, leser du fordi at du skal finne noe i Bibelen som bekrefter det du allerede vet og allerede mener? Eller leser du i Bibelen for å se hva er det Gud har sagt? Hva er det som står her? Er det noe som jeg trenger, som jeg kan lære, som jeg ikke har forstått, og hvor jeg tenker feil? Det er så viktig. Jeg husker jeg tenkte for noen år siden, nå skal jeg begynne å lese Romerbrevet på nytt. Og nå skal jeg lese det som om jeg aldri har lest det før. Nå skal jeg lese det med en sånn innstilling, og med en sånn holdning at jeg ber Gud om at nå må du vise meg hva det er som står her. Sånn at jeg ikke sitter og preker for meg selv når jeg leser, men at jeg kan se hva det er som står der. Det er sånn vi må få lov til å sitte med Guds ord. Det er så farlig for oss når det blir sånn at vi alltid er ute etter å høre og lese noe som kan bekrefte det vi allerede vet og mener. Og sånn er det også når vi sitter på møte og hører på forkynnelse. Er vi åpne for å høre det predikanten sier, eller er vi bare åpne når han sier det som vi er enige i fra før? Har tenkt før. Ser du hvordan dette med tankene våre, det er så viktig. Det betyr så mye for hvordan livet vårt blir, og hvordan det kommer til å gå med oss. Og derfor så er det også sånn at når vi møter mennesker som har det vanskelig, så er det en ting vi begynner med da, en ting vi tenker på. Og det er dette her med tankelivet. Gud har skapt oss med evnen til å tenke. Og så må vi arbeide med tankene. Nå er det sånn at det som er med å forme tankene våre, måten vi tenker på, det er jo flere ting. Og nå skal vi inn. Skal vi se hvor mye er klokka nå? Ja, kanskje slutt snart.
Tida går. Ja, men da tror jeg vi bare stopper med det, og så kan vi fortsette i morgen. For nå har jeg holdt på lenge nok her.